Karsten Bjerke? Kom. Det er ingen som har fulgt etter dere. Helt sikkert. Unnskyld. Ja. Slå dere ned. Ja, jeg bruker honning i teen i stedet for sukker, hvis det er greit. Ja da. Vi var sikre på at du var død. At noen... Ah! Oi, oi! Ja. Ok. Skal fortelle hvordan dette egentlig henger sammen, ja. Selv om jeg ikke er sikker på at det er lurt at dere blir blandet inn i det, men... Ja. Egentlig så begynte det vel med at jeg var ute på fjorden for å teste et sånt GPS-system som jeg hadde lekt meg litt med. Og så er jeg på vei hjemover, så står en fyr og vinker i en båt. Så går jeg bort der, og så ber han om å få slep. Så når han kommer opp i båten min, så må han bare klinke til meg i huet med et eller annet, for da tror jeg svimte. Og så kommer jeg til meg selv, og ser jeg at han står med en tråd oppe i dieseltanken. Og jeg var jo livredd, ikke sant? Men på en eller annen måte så skjønte jeg, jamen, når jeg ligger stille, må jeg bare ligge helt stille. Og så ringer han på mobiltelefon til en eller annen og sier, det er meg, sjef. Meg, sjef, skal jeg etter? Så blir han avbrutt i hvert fall. Og så sier han bare, ok. Lenger tilbake telefonen, tar opp en lighter, tenner på tråden som ligger oppe i dieseltanken. Det var en lunte? Ja. Planen var rett og slett å ta livet av meg. Men hvorfor? Jeg kommer til det hvorfor, men altså, skal du høre. Så tenner han på den lunta. Så skal han gå over i sin båt, og så ser han GPS-systemet mitt, da, satellitnavigatoren og det, og så tar han med seg det, går han over i båten. Når han starter opp båten, da klarer jeg å snike meg over rekka og ned i vannet, uten at han ser det. Så dykket jeg ned, svømte jeg alt jeg kunne, vekk fra båten. Går kanskje noen, ja, 5 sekunder, så smeller båten. Fy søren. Så sank båten i løpet av 2 sekunder eller noe sånt nå. I hvert fall så flyter opp en flytevest. Hvis ikke den hadde flyttet opp, så hadde jeg vært... Jeg hadde ikke vært her i hvert fall. Nå skjønner jeg hvorfor GPS-signalene viste at du kom tilbake til havna. Det var skurken som kom tilbake med en stjerte senderen. Men det er noe som ikke stemmer. Du vet det radarbildet vi så hos Kystverket. Det viste at båten din sank, men det var ikke noen andre båter i det området. Nei, det er sant. Gummibåt. De gutta brukte en gummibåt, det vises ikke på radar. Ah, men hvorfor vil noen drepe deg? Ja, dere kjenner jo til år 2000-problemet, ikke sant? Og jeg jobba noen år med å prøve å lage et program som kunne løse det. Og det var jo alle enige om at det ikke var mulig, så jeg valgte å holde kjeft om det, sånn at ikke folk skulle tro at jeg var helt idiot. Men jeg klarte det. Jeg utførte en del tester som viste at jeg helt, at dette her fungerte. Og like etter så fikk jeg besøk av en direktør for et programvarefirma. Og så klarte jeg ikke å dy meg, så jeg måtte jo skryte av det, at jeg hadde klart å løse selve år 2000-problemet. Og han ble i fyr og flamme, tilbyr meg en formue for rettighetene. Men jeg hadde bestemt meg for at jeg skulle legge ut på internett gratis. Ja, idealisme. Altså, for jeg mener at år 2000-problemet, det kommer til å skape masse ulykker. Det kan skape altså de mest vanvittige ulykker, egentlig. Derfor var ikke jeg hypp på å tjene penger på det. Men han var jo en annen oppfatning, da, for å si det sånn. Han var villig til å gå ved lik for å skaffe seg de rettighetene, rett og slett. Men vi kjenner en annen som også har klart å utvikle et sånt program. Men Kato, skjønner du ikke? Det var han som gjorde det. Hva mener du? Hvem er det du? Lyngås? Birger Lyngås? Direktøren i Megasoft? Nei. Ja, han gjorde jo ikke selv da. Har dere lagt merke til han alt mulig mann som jobber sammen med han? Han var det. Men det var jo direktøren selv som ga ordren. Men alt som skjedde etterpå? Brannen, folkevognbussen som forsvant. Ja, en ting av gangen. Altså, jeg regnet jo med at det var Lyngås som stod bak.
Så egentlig så burde jeg kanskje gått til politiet med en gang. Det var egentlig min første idé også. Så begynte jeg å tvile litt, fordi jeg tenkte, hvem kommer de til å tro på? Kommer de til å tro på en seriøs, respektert direktør? Eller kommer de til å tro på meg? Ikke har jeg bevis. Og mordforsøket, det var kamuflert som en ulykke. Og så må vi huske på det at på dette tidspunktet her, så visste jo ikke jeg at det var år 2000-programmet som var grunnen. Så derfor så fant jeg ut at jeg skulle la Lyngås tro at jeg var død. Så jeg gikk i dekning for å samle bevis mot Lyngås. Så kom jeg jo da svømmende inn her med den her flytevesten. Kommer opp der, jeg var jo iskald, så jeg måtte jo få tørka klærne mine et sted. Hjem til meg turte jeg ikke å gå, tilfelle noen så meg. Derfor var det at jeg brøt meg inn hos dere. Var det deg? Men hva med flyvebladet fra sekten da? Det ble lurt av det. Det var en liten ledetråd som jeg la for å prøve å lure dere til noe annet. Den sekten der, de er helt harmløse. Og det var du som stjerte PC-en? Tok tilbake, du hadde lånt den av meg, husker du? Nei, altså jeg trengte den PC-en for å samle bevisene. Og det var jo greit nok, men det som ikke var så lurt av meg, det var jo å ta tilbake folkevognbussen. Da dere kom på sporet av meg. Og det siste jeg ville, det var at dere skulle bli innblandet. Da vi søkte etter snekka di med minibåt, så en froskemann kom ut av kajiten. Ja, der holdt jo Lyngås på å bli avslørt der. Altså medhjelperen hans, han ble for grådig, tok med seg min GPS-sender, så Lyngås må jo ha blitt flyforbannet på han. Ja, selvfølgelig. Det ville vært mistenkelig hvis den ikke ble finnet i vraket. Nettopp. Men brannen, hva med den? Ja, etter at de trodde at de hadde blitt kvitt meg da, så brøt de seg en hjemme hos meg for å ta år 2000-programmet. Men Lyngås han måtte forsikre seg om at det ikke fantes noen kopier noe annet sted i huset. Han hadde jo tenkt å presentere det som sitt eget. Hva gjør han da? Tenner på huset. Ja. Stakkars PC, han var bare på feil sted til feil tid. Slipp meg ut! Nå begynner jeg å skjønne hvordan det henger sammen. Men dataviruset, hva har det med saken å gjøre? Altså, da Lyngås presenterte et program som kunne løse år 2000-problemet, så forstod jeg at dette er mitt program. Men for å være helt sikker, så stjal jeg en kopi da, når han presenterte det for pressen. Så det var du som ødela presentasjonen hans på hotellet? Jeg kunne ikke dy meg. Men etter det så må jo Lyngås ha skjønt at jeg var i live. Og da la han en, hva skal jeg si, enda snedigere felle for meg. Som jeg beit på. Dataviruset. Dataviruset hadde to hensikter. For det første så skapte det en fremskyndet år 2000-problematikk hos de stedene det slo ned. Dermed så fikk han ekstra fokus på Door 2000, som han kaller mitt program. Og for det andre så hadde han lagt inn min signatur i dette programmet her, sånn at hvis jeg valgte å stå opp fra de døde, så ville jo jeg få skylda. Men hvordan visste du hvor viruset ville slå til? Ja. Lyngås, han er ingen doming. Så han lot meg klare å hacke meg inn på maskinen, sånn at jeg fikk se hvor det skulle slå til. Det ville han at jeg skulle. For gjennom det, som jeg sa, så kom jeg til å røpe meg og se ut som den skyldige. Så det er deg vi har vært på sporet av? Når du forsøkte å fjerne viruset, og ikke skurken som plasserte det nettopp. Noen ganger kunne jeg gå inn via nettet for å fjerne det, men noen ganger så var det umulig, så da måtte jeg oppsøke stedet. Så det var din notisbok vi fant? Notisbok? Ja, når jeg var i Lofoten fant jeg en notisbok i resten av et bål. Inneholdt masse datoer og forskjellige bokstav. Ja.
Det er derfor dere har dukket på de mest ubeleilige tidspunkt, ja. Jo, det er min notisbok. Men, tenk at Lyngås kunne gjøre noe sånt. Det hadde jeg aldri trodd. Hva gjør vi nå, da? Se her. Her finner dere det dere trenger å vite, og så tar jeg kontakt med dere senere. Ok? Sånn henger alt sammen. Men herregud, det er jo helt sjukt! Vi ringer politiet. Nei! Nei! Vi lovet Karsten å vente noen dager, slik at han kan skaffe bevis mot Lyngås. Kjøpte dere bare små raketter? Ja, jeg driter i hele nyttårsaften. Jeg synes selv vi skal ringe til politiet og fortelle dem hva vi vet. Nei, vi gjør som Karsten ba oss om. Vi venter til i morgen. Eller... Vi venter til i morgen. Ja. Fy søren også! Godt nyttår, Pesa. Godt nyttår. Sier hvor mye du har fortalt til de fordømte drittungene, så blir jeg nødt til å rydde dem av veien også! Og det vil vel ikke du ha ansvaret for, Karsten? Det var frist i morgen tidlig. Du blir her, Oliver. Ja, sure. Thank you.
svinene får igjen her. Se her. Først nå så finner du for godt å ringe meg. Hva? Kato. Altså, hvis det dere sier er riktig, er dere klar over hvilken fare dere befunner dere i? Altså, det... Hallo? Sten? Hva? Ja, ok. Jeg kommer. Ta greit. Ja, vi snakkes. Ja. Og så har vi fått ei melding om år 2000-problemet. Datafirmaet Megasoft går nå ut med ei åtvaring om ikke å installere det nye programmet år 2000. Det viser at programmet kan føre til større problem enn selve år 2000-problemet. Og firmaet har nå lagt inn ei korrigert utgave. Det må være de helvetes drittungene. Og så skal vi jobbe til dette helt annet. Dette må jeg få stoppet. Nyttår her. Vi er inne i det 21. årtusen. Og nå sender altså Lyngås sine egne maskiner et nytt program ut på nettet. Uansett så har de fleste hørt på nyheten at de ikke må installere Door 2000. Ja, og jeg skulle likt å sette fjeset til Lyngås hvis han så det på nyhetene. Oi, nå er snart min natt. Kom igjen da. Hei, hva var Maja?
3, 2, 1. Godt nytt år, Magnus! Godt nytt år!